var ingenting i verdensrommet. Da var det bare én ting som kom. Det var Gud. Og så skapte han jorda. Og så skapte han 2 mennesker. Kom igjen da. Hæ? Hvis jeg hopper, så skal du hoppe. Hvis ikke, så er du feig. Ok, Lukas. Blir du med? Gjør deg klar, da. Ja, hopp du først. Ok, ta med hånda at du skal gjøre det. Kanskje. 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 Ok. 1. 2. Ta av t-skjorta litt først. Ta av deg t-skjorta, og så står du og venter her. Jeg skal spise. Bli med da. Hoppe flere ganger. 1. Greit. Jeg kan ikke svare på det, men vær så snill. Hopp! Greit. 1, 2. Skal jeg hoppe? Hopp litt lenger. Er den deilig? Ja, utrolig. Bare hopp litt lenger ut, sånn at du ikke treffer der. Hva mener du med treffe der? Hvis du treffer der, eller går bra, men hvis jeg hadde vært der, hadde jeg hoppet liksom der. Hoppet liksom så langt ut du kan. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen, Lukas. Jeg vet ikke om jeg skal hoppe. Kom igjen, da. Hei, Lukas, hvor skal du? Fy faen, det er en pyse. Hvis du ikke er redd, så kan du ikke være modig. Eller tapper, da. Å være tapper. Du må være redd for å være tapper. Det er en bra ting som man må huske på i livet sitt. Hvis du kommer videre med det, så er det veldig bra. Hvis du tør ting du egentlig ikke tør fra før, og en dag så gjør du det bare.
Det er mamma som lager denne filmen. Hun har filmet meg så lenge jeg kan huske. Markus, hva synes du om at mamma skal lage film om deg og Lukas da? Det krever jo mye arbeid, da. Liksom om 10 år, da, og så er den ferdig. Da er det litt gøy å se på når vi var mindre. Men hva tror du filmen skal handle om da? At vi er venner og sånn. Og brødre. Jeg husker jeg tenkte da jeg fikk barn. Nå starter alt. Det her er begynnelsen. Mens jeg før var ute i verden og dokumenterte viktige begivenheter med filmkamera, så oppdaget jeg at det som lå rett foran meg, var det mest interessante å filme. At de små øyeblikkene rommer egentlig alt. Og nå ser jeg det så klart, at hele verden ligger innenfor det her lille universet. Ei elv, en skole, en kiosk, en fotballbane, en baker. Små steder som rommer en hel barndom. Og mens tida er uendelig når du er liten, så opplever jeg at som mor så går den så alt for fort. For hvilke dager husker vi egentlig når vi ser tilbake? Hallo, hallo? Hallo, hallo. Filmer du? Jeg tar opp bare lyden. Hvorfor gjør du det? Jeg skal høre tankene dine, vet du. Første dagen på skolen. Jeg er litt sjenert. Sjenert for rektor. Det er litt spennende å friminutt. Det store. Ja. Det går rundt omkring med sånne øretelefoner. Njord Kåreson Fossnes, Aisha Mahfouz, Even Fallet, Katrin Iankova, Lukas Holm Buverp,
Lukas, velkommen til Sagene skole. Jeg skal bare vise Lukas. Er det der oppe første klasse her? Ja, det er litt rart. Helt der oppe? Det er i 3. etasje. Lukas kommer til å få det slitsomt til å gå opp. Her skal du. Enten skal du ha der eller der. Du må bare klare det selv. Det ringer i 1 minutt. Nå er jeg litt spent, nemlig. Og jeg vet jo at veldig mange av dere kan den bokstaven der, som er bare en rett strek, en loddrett strek nedover. Lukas, husker du den? I. Det er I-bokstaven. Og det var det så mange som visste. Hva ser Siri? Hva ser Siri? Fly. Et fly. Nå har jeg gjort denne leksa. Også denne leksa. Jeg kan ikke det der. Det er så vanskelig. Åh! Det er så vanskelig. Alle leksene må være vanskelig. Dette er også vanskelig. Ikke, nei. Jo, det er ikke vanskelig for deg, det er vanskelig for meg. Det kommer til å komme mange lekser, sånn 5., 6., 7., 8., 9., 10. Da har man en hel sånn stil på 1 uke. Og det skal liksom være 200 setninger. Det tror jeg går litt dårlig. Her er den. Og den var stor. Se hvor stor tanna var. Vent. Først med den. Legg tanna oppi. Bare gjør leksa. Jeg legger den der hvor du attmed senga di. Der ligger den. Jeg drømmer om å bli fotballstjerne og er det ikke sånn etter jeg elsker Liverpool, det er jo utropstegn. Jeg har lyst til å spille på Liverpool, men det kan være litt vanskelig å komme inn på det laget. Når jeg blir 12 år, så skal jeg trene
Beinhardt. Det er et offer på hånd. Jeg synes det er veldig viktig at pappa synes at jeg er flink til å spille på grunn av kanskje han tror at jeg har en sjanse, ja. Hvis jeg ikke får en kneskade som han. Dette er første kampen. Vi skal ikke ha noe kjeftsbruk på hverandre. Vi skal ha humør og innsats. Forstår vi? Ja. Det viktigste 2 tingene for å lykkes i fotball. Humør og innsats. Det tredje vi skal jobbe med, er pasningsspill. Det er lov til å skyte, det er lov til å drible, men det er også viktig å spille pasninger. Du kan ikke gå utenfor streken og ha ballen i hendene. Jeg vet det. Greit. Ikke sant, vi må bytte side siden det er sola i øynene. Vi bytter etterpå. Ellers så blir det urettferdig. Ja, vi bytter etterpå. Gjør ditt beste, Markus. OK, skjedd. Kom igjen. Dekk hver sin spiller. Se ut, Iver. Stå i mål, Markus. Bra. Tilbake, forsvar. Nydelig, Markus. Bra, Markus. Hjelp en gutter, han gir 3 mot 1. Ut, Markus. Det er greit, det, gutter. Ja, men skal jeg si deg hvorfor jeg slapp inn så mange mål? Fordi jeg har sola i øynene. Tror du vi klarer det, tror du de taper. Jeg tror vi klarer det, siden nå er han keeperen der på andre siden, og nå har han sola i øynene. Og så har han caps. Ja, Synne. Bra forsøk. Jobb igjen. Lauritz, kom igjen! Harley! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen til! Ja! Opp med humøret, gutter. Det er første kampen. Vi burde ha skåret. Det som er viktigst, det er at man må delta og ha det moro. Det er det viktigste. Det er ikke om å gjøre å vinne. I morgen skal jeg ha på denne fotballtrusa. Da skal jeg finne i mål. Mamma? Kan du si hei og Lukas da? Må jeg være enda raskere enn politibil? Hvis jeg er enda raskere enn politibil da? Når du blir voksen, så kanskje du skal spille på laget der. A-laget til Skeid. Jeg vet det. Oi, en liten hund. Vet du den hunden gjorde? Se, en hund. En hund. Ja, den gjorde. Den hunden skrapet seg litt. Hvilket lag er vi på? Hvorfor? Nei, Du blir med bortover, jeg. jeg vil ikke. Du, kom igjen nå, Lukas. Pappa blir med bortover. Kom igjen nå, Lukas. Jeg blir sliten å løpe. Lukas. Kom igjen nå. Ok. Hei, hold opp da. Hei, jeg er større enn deg. Jeg dytter barnet. Nei, du står bak i køen da.
Jeg står egentlig før deg. Hei, det mistet ballen. Jeg står egentlig der. Jeg gidder ikke. Jeg gidder ikke. Jeg sa ikke. Hei, hva er dette? Det her er gjørme. Og det da? Nei! Kom da, Lukas! Jeg greier ikke. Var du litt lei deg? Å nei, jeg var sint for jeg ville ikke være på fotballtreninga. Jeg ville ikke skåre mål derfor. Det viktigste er å ha en familie. Det er bra å ha en bror. Da er ikke en ensom. Sommer, vind, storm og stupe i bølgene. Det er Smøla. Øya der mamma vokste opp. Det jeg husker best fra min barndom, er de lange dagene. Vi hadde så god tid. For fremdeles sto alt foran oss, og alt skulle oppleves. Og så husker jeg rabarbraen som sto i hagen til bestemor, og stormkassa som slo imot oss uansett årstid. Kanskje er det slik at de hendelsene som jeg husker fra min oppvekst, er minner som gjenoppleves i filmkamera. Før så dro vi til fotografen for å bli foreviget. Portrettet skulle bli hengende på veggen i kommende generasjoner og minne oss på hvor vi kom ifra. Jeg husker ikke når jeg var 4 år, så husker jeg ikke noen ting. Det er cirka når du har fått masse å tenke på,
Flyr bare uten at du merker det, en og en tanke flyr ut av hodet ditt for hvert år sikkert. Fordi du får mer å tenke på. Lukas, vet du hvorfor mamma filmer? Fordi du vil at jeg skal huske på deg når du dør. Hva tror du skjer når vi dør da? Møte Gud. Han er overalt. Han er der, og der, og der. Han er til og med større enn meg. Lukas, hvordan er det å være lillebror da? Jeg synes det er slitsomt at han skal bestemme å være først hele tiden. Sånn. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre da. Bra, kjempeskåring. Jeg vil ikke være her. Jeg vil dra. Ja, hardt skudd. Knallhardt. Fordi da ellers så hater jeg fotball. Hater Rosenborg. Hater Vålerenga. Hater Lillestrøm. Hater Skeid. Hater Norge. Hater alt. Jeg hater til og med alt. Lukas? Lukas? Hva drømmer du om da? Det jeg drømmer om, det er hevn. Det er det jeg drømmer om. Jeg bryr meg bare om meg selv. Ingen andre enn meg selv. Det går ikke an å presse den, da. Men jeg må innrømme at det er litt rart hvis, når de vekster og blir større, at hvis ingen av dem spiller fotball, det vil jeg oppleve veldig rart. Det synes jeg er veldig rart, altså. Og vi var jo en gjeng som brukte all fritida, da mener jeg absolutt all fritida, altså, til å spille fotball. Fra jeg var 7 år, vil jeg si. Og det rare var at det var ingen som pushet meg i hele tatt. Absolutt ingen, altså.
Vær forsiktig. Ta munnen attmed. Det er sunt. Jeg har gjort det mye mer enn deg. Jeg gjorde det i dag tidlig. Hæ? Jeg gjorde det i dag tidlig. Hva så? Vet du hva, jeg har gjort det mye mer enn deg. Jeg har gjort det sånn 10-11-12 ganger. Det er så mange ganger jeg har gjort det, ja. 10-11-12, ja. Ikke av den samme flaska. Jo, vi skal si hvorfor. Du vet det kanskje ikke, men du smuger. Unnskyld, Lukas, men hver morgen når jeg står opp for deg, unnskyld da, du merker ikke jeg gjør det dritstille, så tar jeg det der armene, og så tar jeg tran, og så legger jeg den tilbake sånn. Unnskyld. Hallo? Leander? Hei. Jeg lurte på, skal vi bli venner igjen? Nei. Ja. Ja. Jeg spilte i går. Det her spillet. Det er blodig. Vet du hva? Da kommer sånne ninjaer. Nei, jeg trenger... Det er stopp alltid. Mars. Men vet du hva? Jeg tror at Lukas skal få sette seg ved siden av når han der. Må gjøre det. Jeg går på benk. Frekke lærer. Husker dere at dere hadde ukeleks å øve på bursdag for en stund siden? Nei. Men vet du hva? Hvorfor sitter dere sånn nå, Leander? Jeg vil at dere skal oppføre dere ordentlig. Ikke sant? Ikke sitte og være sånn der småflekke hele tiden. I dag er det tirsdag, 14. oktober 2008. I dag er det tirsdag, 14. oktober 2008. Hva har vi først i dag? Hva skal vi ha på gruppe? Matte. Jeg gidder ikke gå dit. Jeg hater skolen. Det er det verste som finnes. Nå går jeg hjem. Jeg går hjem. Jeg går hjem. Lukas, det går ikke. Du, hva er rektor da? Det går ikke. Går det bra når det er ingen som Jeg gidder ikke være på det her. Hæ? Jeg gidder ikke være der. Frekke lærer. Kom da. Kom an, så går vi bort. Aldri. Jeg går ikke dit. Hvorfor ikke? Jeg vil ikke. Når vi går på skole, så må vi gå inn til hver time. Ja, men jeg hater jo skolen. Hvem er det som finner på grupper og sånt? Men skal jeg være hjemme nå? Men Lukas, nå venter de på deg i mattetimen. Du kan ikke stikke av fra situasjonen hver gang det blir vanskelig. Det går ikke. Jo, det går. Det går. Jeg kan jo bare droppe skolen. Men vi er nødt til å gå inn, forstår du ikke det da? Vi er nødt til å gå inn. Vi kan ikke stå her. Vi går inn til timen nå. Kom igjen. Aldri. Da får mamma skylda da. Ja, det går bra.
Da får jeg skylda på at du ikke har vært med, da. Ikke sant? Det ble litt dumt. Det går bra, det. Det er ekkelt, da. Mamma synes det er ekkelt. Hva da? Hvis jeg ikke går inn på timen nå. Det ble litt ekkelt for meg, i og med at jeg var med og filmet, så kanskje at de tror at det er derfor du ikke vil. Så får jeg kjeft etterpå. Og da har lærerne sier, da er de som er helt bæsjebord. Ja, de er lærerne. Nei, men det er fordi at Hvis de kjefter på deg, så bare sparker deg i pikken og sier fuck you til dem. Før jeg fikk barn, så tenkte jeg, bare vi oppdrar dem bra, så blir de gode mennesker. Slik tenkte nok mine foreldre. Og besteforeldre. Det å vokse opp i et lite kystsamfunn gjorde at vi tidlig lærte å oppføre oss. Jeg var storesøster og den fornuftige. Og sammen med min lillesøster så gjorde vi som de voksne sa. Da jeg ble mor selv, så ble jeg overrasket. For jeg oppdaget at dere var ferdig helt fra første stund. Så sterk og uavhengig. Det handlet bare om å finne sin plass i verden. Og det krever mot. Jeg er så genert. Uansett, jeg gidder ikke. Det er ikke noe viktig der inne. Det er bare 1 + 1, 2 + 2 og 3 + 3 og sånn. Som jeg kan. Hva skal en setning alltid starte med? Stor bokstav! Hva skal en setning slutte med? Åtte ganger 1 er 8. 8, 16. Så vet jeg ikke mer. Men da må du trene på 8-gangen. Det er ikke noe å trene, mamma. Det er ikke vits. Det er ikke vits å øve på det. Jeg glemmer det, og så må vi lære på nytt. Og så glemmer vi det, og så lærer vi det på nytt. Vi lærer på nytt og på nytt. Jo, men det er derfor du må lære det på nytt, så ikke glemmer det. Vi trenger ikke å lære det hjemme. Det er på skolen vi lærer det. Jo, men det er jo lekser som skal gjøre at du husker det. Det var en kalkulator, ass. Svarte. Jeg hater det. Jeg forstår ikke. Ja, men det der må du trene på. Når du kommer til oppgaver som er vanskelig, så må du ikke gi opp med en gang. Da må du sette deg og tenke litt. Ok, jeg tenker, hva er det? Hva er det? Nei, det er ikke noe annet. Jo, men... Ja, men hva er det da? Det er bare bitte litt som mangler, Markus. Nei, det er ikke det. Jeg øver hver dag. Hver eneste dag. Nå trenger jeg ikke det. Det er du som overdriver utrolig mye. Jeg som overdriver? Ja. Ingen andre gjør det jeg gjør nå. Jeg opplever at tenker liksom hvis jeg har nå må du gjøre norskoppgaven, nå må du gjøre matematikken, nå må du gjøre engelsken, nå må du gjøre samfunnsfag, nå må du gjøre så liksom tenker jeg på det hele tiden.
Da spretter bare tankene mine rundt og rundt og rundt. I mange tusen tanker. Ja, blir det masse press, synes du? Ja. Eller jeg blir ikke sånn presset at jeg liksom blir syk, men siden jeg er voksne, når du begynner å bli 40-alderen, så er det sånn hvis du blir stresset, veldig stresset, så kan du bli litt syk. Men du og pappa er vel ikke sånn? Pappa er kanskje noen gang bitt litt. Jeg tror han er litt sliten innimellom på jobben. Men vel ikke så mye at han liksom blir syk. Hva tror du er meningen med livet da, Markus? Det er jo et godt spørsmål. Da jeg var liten, så tenkte jeg at jo eldre man blir, det klokere blir man. Og i mange år var det sant. Jeg husker ikke akkurat når endringen skjedde, men på et punkt i livet så tenkte jeg at nå er vi i ferd med å fjerne oss fra det som er viktig. Men kanskje er det ikke for sent å finne tilbake til det. En, to, tre. Bruk alle krefter. Du må hjelpe til, Lukas. Jeg prøver. Men det føles som det er bare jeg som gjør det. Det føles som bare jeg gjør det. Du må gjøre litt hardere. Men dette må være en ball som Lukas klarer å bære, da. Ok, takk dere. 1, 2, 3. Kanskje vi må ta den litt nærmere. Ja. Ikke slipp, ikke slipp. 1, 2, 3. Høyre. Vet du, hold den der, hold den der. Vet du, hold den der, klarer du å holde den der? Ja. Ja! Sånn. Den ble fin, da. Synes jeg og Lukas, da. Jeg lurer på forskjellige ting. Jeg vet hvorfor vi ikke svever, fordi du vet, det er en magnet under oss som trekker oss ned på jorda. Det var en sånn norsk fyr, altså han kom fra Trondheim, tror jeg. Han tegnet en sånn Mohammed, og så trykket han det i avisen. Her kan du se tegningene. Ja, der hvor pila peker er den første tegningen. Der er bildet av Mohammed. Mohammed, den første tegningen der. Få se, trykk på den.
Vet du hvorfor han tegnet Mohammed? Skulle bare liksom tegne Mohammed for en gangs skyld, liksom. Også når muslimene fikk vite om det, så ble det sånn dritforbanna. Så var det sånn jobbaktig sted i utlandet. Og så var det sånn at muslimene herpa hele stedet, bare knuste alt med brekkjern og brente. Så kom det en sånn melding da, og så stod det sånn her: hvis du gjør det en gang til, så dreper vi deg. Da kommer vi til Norge og dreper deg. Jeg skjønner det kanskje litt da, hvis de er vel veldig opptatt av juden sin. Kanskje det er det eneste de er nesten opptatt av. Det er jo ikke noe... Lukas, vil du ha denne? Yoghurten? Likte du den ikke? Jo, jeg synes den er god. Jeg bare spør om du vil ha den. Så har du disse. Ja. Vent litt da. Jeg skal smake på en først. Hvorfor tar det så mange? Du kan ikke ta mange. Ja, men jeg ga den til deg, Lukas. Skal du ta alle? Nei. Hvorfor spiser du bare den da? Markus! Ja, men jeg ga den til deg. Jeg trenger ikke mer da. Nei. Det er ikke du som bestemmer det. Du skal ikke ha kjeks. Hvorfor ikke? Fordi du kan ikke bare gå. Du er sånn godterisnoms. Gå ned igjen. Det er ikke du som bestemmer noe her. Nei, men du får ikke lov å ha noe gamsemoms nå. Er du så frekk hele tiden? Nei, jeg er ikke frekk. Det er urettferdig. Nei, du fikk en yoghurt, Lukas. Hvorfor filmer du alltid? Hva? Hva gjorde du? Ingenting. Jo, jeg så det. Hvorfor gjør du sånn? Hva? Du gjør det med vilje, du. Du skal tørke opp. Det der skal jeg ikke gjøre. Du skal gjøre det. Hent en svær badeanlegg, så tørker du opp alt. Gjør det. Nei. Kan du vise mamma hvor flink du er? Skal vi gjøre det sammen? Jeg vil ikke snakke når du har kamera. Vil du ikke snakke når jeg har kamera? Nei. Vil du snakke hvis jeg legger bort kameraet da? Ok. Da slår jeg av kameraet. Hva er drømmen din, bortsett fra å lage en fin film? Drømmen min, ja. Jeg tror det er å lage en så sterk film. Jeg mener liksom, bortsett fra filmen, ikke tenk på filmen, hva er drømmen min da? Ja, jeg skal prøve å tenke. Da jeg bestemte meg for å lage film om dere to, så virket det som en fin idé. Jeg kan se livet nå. Alle fargene er brun, gul, sølv. For en fantastisk mulighet. Og film var med fra begynnelsen av. Når alt ligger foran, og alt er mulig.
stor er tanken? Er den større enn hele verden? Våg å tenke stort. Vær modig. Dra ut og oppdag verden. Det er så mange historier jeg skulle ha fortalt. Om min egen barndom. Om hvor fint det var å ligge på brygga og vente på at livet skulle begynne. Du må lage hver film som om det er det siste du gjør, sa Ingmar Bergman. Det som startet som en liten film, har vokst større og større. Innimellom så tenker jeg at kanskje blir dere voksen før jeg rekker å bli ferdig med filmen. Hvor kommer det fra, den ustoppelige drivkraften etter å overgå seg selv? I det siste har jeg kommet til å tenke på historien om den hvite hvalen, Moby Dick. Om kaptein som jakta på hvalen, og som visste at den risikerte alt, også sitt eget liv. Og likevel gjorde han det. Jakten ble en besettelse. Jeg kjenner meg litt igjen. Lik fangstmann som speider etter hvalen, jakter jeg som fotograf på de perfekte øyeblikkene. Kanskje ligger det i blodet. Bestefaren min jakta på hval. Han og tvillingbroren fanget storhval som var like lang som båten sin. En slektning av meg dokumenterte hendelsene med filmkamera sitt. Derfor har vi i dag autentiske filmopptak av bestefar og broren mens de jakta på hvalen. Drømmen om det store kastet var drivkraften. Den enestående hendelsen som gjorde at du glemte alt slitet i hverdagen. Men hvilke drømmer er det vi forfølger? Er det våre egne eller våre foreldres? Jeg var 10 år den dagen hvalen på kaia ble filmet. Over 30 år senere kan jeg se meg selv fanget av fotografen i noen få sekunder. Et verdifullt øyeblikk som minner meg på hvem jeg er og hvor jeg kommer ifra. I dag er jeg voksen og mor og har selv et filmkamera. Jeg dokumenterer vår tid, for snart er også den forbi. Det er så rart å tenke på at vi har fått så kort tid, synes jeg. Hva skal vi bruke tida vår til? Du er i hvert fall litt heldig som har opplevd mange ting når du har vært ung. Men tenker du noen gang at du ikke har lyst til å bli voksen, da? Noen ganger. Men det er ganske... Det er jo sånn livet er. Du kan ikke stoppe livet og spole tilbake. Men jeg hadde ønsket.
16, 26, 27, 29. Det her blir vel 30 til sammen? 2, 4. 10 pluss. 93 for deg. Jeg tar en fotballkort. Vinkelkort. Fotballkort i dere. Den. Jeg fikk ingen Liverpool i heller. Er dette Liverpool? Nei. Jeg fikk ingen Man U. Jeg fikk Brasil. Å, fy søren. Er han så god? Ja. Vet du hvor mye han tjener? På en uke tjener Jon Carew mer enn mamma og pappa gjør til sammen på et år. Hvem er dette? Vent. Nei, gå tilbake. Den! Frode Kippe. Onkelen min. Han er god. Begge de er dritgode. Det er ballen ved siden av her, og Karsten er min ball. Lukas, dette er kortene dine. Yeah. Markus! Det bare ligger der, som vanlig. Greit, Lukas, du får ikke vannet tilbake. Du kommer til å fryse. Hvorfor tok du snø på den? Hva gjør du nå? Hvorfor gjorde du det, Lukas? Skal jeg gjøre sånn? Ikke ta den! Nei. Må ikke slå meg. Nei. Går det bra? Nei. Går det bra? Nei. Unnskyld. Nei! Han er en drittsekk! Er det greit jeg og Markus flytter fra hverandre? Syns du det? Ja. Det er mange ganger dere leker masse sammen, da. Jeg hater å ha en bror. En bror som er slem. Jeg skal ikke være slem hvis du bare sier ja. Jeg vil være vennen din. Det er litt vanskelig å være storebror. Det er liksom lett å være sterk. Men når jeg skal slåss mot han, så er jeg mye sterkere enn han, ikke sant? Tenker at det er litt urettferdig for Lukas. Fordi han er ikke så sterk som meg. Der blir julegave til Lukas. Takk.
Hvilke øyeblikk er det vi husker når vi ser tilbake? Er det viktige begivenheter, hendelser, når du vet at du er vitne til at noe historisk skjer? Kanskje vil vi huske denne desemberkvelden, at vi går gjennom Oslos gater og er fylt med håp. Og i kveld er det president Barack Obama som får fredsprisen. Den første fargede presidenten i USAs historie. NRK sender direkte, og det er Knut Olsen, en av våre beste journalister, som leder sendinga. Bare 1 år senere er han ute av tiden. Vi vet aldri hvilke dager som kommer. Markus og Lukas blir invitert opp til NRKs studio for å bli intervjuet som brødre i den oppvoksende generasjonen. Men tida blir for knapp, og det blir aldri noe av intervjuet. Men vi har god utsikt til begivenheten, og det slår meg. Vil mine barn huske denne kvelden om 30 år, når de er like gamle som meg? Eller er det grusbanen med det slitte målet de kommer til å huske best? Ok, kom igjen. Bra, Lukas! Det har blitt mye bedre. Jeg vet. Kom igjen, Lukas! Vi blir her til kanskje klokken 8 eller noe sånt. Dette er utrolig gøy. Å trene og sånn. Det er det som blir så vondt når du liksom gjør sånn. Det gjør skikkelig vondt. Du er utrolig god til å tåle ting nå. Det er bra, det, Lukas. Jeg elsker jo fotball. Jeg liker Rooney. Manchester United. Litt Rosenborg. Nei, jeg klarer det ikke. Åh. Bare stopp på film. Hva er det som skal skje i kveld da, Markus? Det er fest. Klassefest. Første klassefest. Ok. Hvorfor er det så viktig? Du fikk se ordene meg. Det er greit. Det er greit.
Greit. Litt spent, eller? Jeg kan si det sånn. Ja, ok. Det er første klassefest. Ok. Er du litt spent? Ja. Hva er du mest spent på da? Om det er mat der. Jeg vet ikke når det blir. Det er sånn du blir flau, bare... Jeg er ikke redd for jenter. Nei, du blir flau. Nei. Jo. Nei. Jeg blir ikke det. Jo. Nei. Jeg har ikke vært sjenert. Hva tenker du om første kyss og sånn? Har du tenkt på det? Jeg tror det begynner å nærme seg, da. Men ikke helt ennå. Men det blir på ungdomsskolen. Jeg ble bare litt vild. Greit, vi går rett på. Alle må gjøre sitt beste, for dette er litt vanskelig. Sjekk hva som skjedde her, da. Se, den her røyk. Markus, var det ikke jeg som sa strengene kommer til å ryke en eller annen gang? Hvordan skal jeg gjøre det her, da? Kan faren din fikse det, Odne? Ja, tror det. Markus, skal vi tro å synge på refrenget? Ja, vi tar lyd, Markus. Jeg satser alt på fotball. I tillegg så satser jeg alt på band. Sånn, eller spille gitar. Sånn med Odne og Magnus. Spille sånn rock. Men du må velge hva du skal satse på, fotball eller... Det kommer litt etter hvert. Ja, men... Jeg har begynt å satse allerede mye på fotball. Det kjenner jeg. Hva er det? Det er Green Day. De er kule. Det her er han der fyren som heter Billy Joe Armstrong. Han som spiller gitar i liksom Green Day. Han har litt sånn tøft hår som er sånn svart, som jeg har litt lyst til å farge håret mitt til. Som glansvansk. Skal du få likt hår som han? Ja. Skal du liksom forme det på hans måte, eller skal du ha det sånn som du har? Det kan jeg egentlig bestemme selv, men den fargen kan jeg liksom få. Og så skal jeg kanskje i tillegg ta sånn en liten ørering. Sånn liten, kanskje. Men pappa, jeg vet jo... Han er ikke så veldig positiv til ring, kanskje, men... Da må du skjule det. Hvorfor det? Jeg må si det til han. Ok, gutter.
Jeg skal farge håret. Jeg synes han fyren, han der i Green Day, har litt sånn tøft hår. Hvilken farge skal du ha? Svart. Det blir veldig mye mørkere enn det du har, da. Men det er det som er litt tøft, da. Han skal ha øredobb også. Han er så utrolig, han der fyren der. Han har tenkt til å ha øredobb. Øredobb, nei. Snakker du om en liten øredobb? Men det har du ikke tenkt å gjøre nå. Hæ? Det har du ikke tenkt å gjøre nå. Og med ørering. Nei, jeg har ikke. Eller jeg har lyst, da. Jeg gjør det bare hvis det er en sånn type som jeg liker. Poenget er ikke noe fint. Det som er poenget. Hva mener du det ikke er fint? Jeg mener akkurat det jeg sier. Det er ikke noe fint. Så hvis jeg hadde vært jente, hadde du sagt ja? Jeg synes ikke jeg passer til gutta, men det er jo min smak. Jeg kan jo bare si det jeg synes. Greit, så jeg driter i det. Greit, jeg skal drite i det. Nei, men det er jo sånn at man forandrer seg hele tiden, så du blir jo større du også. Så jeg forstår at du har lyst til å prøve ting. Ja, jeg prøver, ja. Hvis du ser for deg, jeg har svart hår, med litt sånn voks i håret for eksempel, og kort hår, da ser det veldig tøft ut hvis jeg spiller i band. Veldig tøft. Og på fotballbanen. Fordi når man begynner å bli større, så er noen få som kler blondt hår når de er menn som er sånn over 20 og sånn. Men liksom når de fleste så liksom liker de å ha sånn mørkere. Det ser litt sånn tøffere ut og mer som litt mer voksen. Jeg aner konturene av tida som ligger foran oss. Det er ikke lenge siden han gikk de første stegene, som jeg filmet entusiastisk. De første selvstendige skrittene mot fremtiden. Men større frihet innebærer ansvar, evnen til å ta egne valg. Men hvor lett er det å bryte med foreldres forventninger og drømmer? Så dere må gjøre en rask vurdering om vi skal bruke høyre, venstre eller hode. Viktig å få til en hard avslutning. Markus. Møte. Bra. Å stå som mor på sidelinja og filme gjennom flere år har fått meg til å forstå at de mange timene på Løkka handler om noe mer enn fotball. Fotball er en tilnærming til livet, da. En forståelse av samhold, kameratskap. Å lære seg å stå i ting. Det er bare opp til dere selv om dere spiller på A-laget til Skeid om noen år. Det er bare dere selv, og kun dere selv, som bestemmer det. Bra ball. Oi! Han treffer ikke ordentlig, altså. Det gjør han sjelden, altså. Klart, hvis du farger håret rått, så er det ikke så enkelt, altså. Du kan ikke lykkes som fotballspiller hvis du går med farget rødt hår. Ingen fotballspiller som farger håret. Mamma sier at du må gå minst 2 generasjoner tilbake for å forstå hvem du er. For over 100 år siden så vokste bestemor opp i dette huset som lita jente.
Så lenge siden, og likevel så kort tid. Kontrasten til hverdagen i storbyen stor. Og jeg tenker ofte på hvordan hadde det vært for mine barn å vokse opp her ute ved havet. Et helt annet liv. Vi levde så tett på naturen og alvoret. Og vi måtte tidlig lære å ta ansvar og stå i ting. Jeg oppkalt etter bestemor, som fikk navnet Aslaug Bergtora. Hun hadde sterke hender og var flink til å jobbe, har jeg blitt fortalt. Min oldemor fikk 7 sønner, og de jobbet alle på havet. Sønnene dro ut på fiske fra de var 15 år. De ble sterke. Bestefar var med en båt som forliste. De måtte handle raskt for å berge livet. Jeg husker da pappa fortalte om det dramatiske forliset. Alle måtte forlate båten uten eiendelene sine. Og de rakk så vidt å filme hendelsen, før båten forsvant i bølgene. Men det vi døtrene var mest opptatt av, var at pappa ikke rakk å hente den fine kofta som mamma hadde strekket til han, rett før han dro på fiske. Vi skjønte jo ikke at hvis han hadde gått til luggeren for å hente kofta, så hadde pappa forsvunnet i dypet sammen med båten. Og 40 år tidligere mistet bestemor sine 2 brødre på havet. Mamma sier at havet har gjort noe med slekta vår. Vi har blitt sterke, men også harde og egenrådige. Kom igjen, Lukas! Kom igjen, Lukas! Kom hit alle sammen litt. Lukas er med litt i dag. Lukas er med og spiller litt i dag. For dere som var med og spilte kamp i går, så var det ganske bra kamp i går. Vi vant 6-4. Kunne ha vunnet 10-4. Det er en ting som jeg ser at vi er litt dårlige på, og det er mottak. Det skal vi trene litt på i dag også.
Når ballen kommer høyt, så gjør vi sånn når vi demper den. Vi prøver å strekke ut foten i stedet for å bruke foten som en fjær eller bruke brystkassa. Ole Gunnar Solskjær, noen som har hørt om han? Ja, han er god. Han skåret 132 mål for United. 90 av dem kom på første touchen. Og Henrik, så snur vi. Bra forsøk. Så skyt. Møt meg, Markus. Det er kast. Kom igjen. Møt meg først. Til slutt, når jeg gjør det der noen gang, så går det på instinkt, og derfor har Solskjær skåret så mye mål. Han visste at hvis han skjøt på direkten, så overrasker han keeperen. Ja, men kan ligge der. Kom an, Lukas. Jogge mot meg. Ja, bra, Lukas. Bra, Lukas. Den nye spissen til Skeid. Nydelig mål, Lukas. Så Henrik, Hvordan traff du eventuelt ta sånn? kontroll, Hæ? og så skyt. Du bare traff. Bra forsøk. Vent enda til ballen kommer litt nærmere bakken. Tenk på det, gutter. Tenk på det vi har lært om skyting. Overkroppen fram. Bøy oss over ballen. Fy faen. Fy søren, det er så fort! Nå er jeg ille til. Lukas! Faen! Lukas! Jeg vet ikke. Fytti gris. Det må erstattes. Det må man nesten bare snakke med de på kontoret om. Jeg vet ikke helt hvordan det er. Kan du gå på kontoret, tror du, og si ifra? Så får du se hva de sier. Ok. Ok. Uff. Jeg har aldri vært på kontoret før. Shit. Wow. Jeg vet bare at jeg er inni der. Uff. Kontoret. Hva skjedde? Jeg sparket ball, og så traff jeg vinden, og så knuste det. Sånn, så du vil både farge håret svart og ta hull i øret? Ja, jeg vet ikke egentlig. Er du litt usikker? Ja. Men hvis vi skal ta hull i øret, så tror jeg det er greit at vi tar hull i øret først, og så farger vi det etterpå. Ok. Vil du ta hull? Ok, jeg kan ta venstre. Ja. Da kan du bare sette deg ned. Sett deg bare med ryggen inntil, og så puster du med magen. Sånn.
Så er du litt rød nå, så går det noen minutter, så går det over. Hvis det ikke hadde vært et uheld, og du hadde vært så ærlig og kommet og sagt fra, så måtte du ha betalt 250 kroner. 250 kroner måtte du betale da. Jeg er over det. Hva? Jeg er over det. Er du over det? Ja. Har du mer enn det? Ja. Ja, men det er jo litt surt å bruke sparepengene dine på sånne ting da. Men du slipper det nå? Ja. Men da regner jeg med at du skjønner at du ikke må sparke ball i skolegården. Fint. Og jeg slipper å betale. Vi har jo liksom 27 000 kroner i banken. Så derfor... Så da... Se på deg at du litt lei deg nå. Ja, jeg var oppe til rektor. Ikke sant? Ja, du var redd. Hvordan vet du det? Du var redd. Man kan jo se det på deg, Lukas. Ja. Det ikke så vanskelig å ikke se Ja. være redd. Jeg er spent på reaksjonen til pappa nå. Hvordan han skal reagere. Dæven! Oi! Plutselig bare doff, så var du der. Jeg må bare ta av brillene, ass. Jeg synes det var bedre. Bitte litt sånn rødskjær, jeg, faktisk. Fornøyd selv, da? Ja. Ja, bra det. Nei, ærlig talt. Ja, greit, sorry. Jeg visste det. Men jeg kan ikke late som at jeg synes det er fint hvis jeg ikke synes det. Du har jo ikke spilt i band heller, da. Nei, Du vet ikke noe om...
tiden stopper aldri. Tiden bare går og går. Hvis alt er slutt, så tiden går fortsatt. Tiden bare går og går, altså vet vi ikke hva som skjer helt til slutt. Årene er som vindpust som blåser forbi. 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Mamma er 44 år. Jeg synes det er skummelt å bli 44 år, altså. Men det er enda skumlere å bli 50. Skal ikke tenke på døden. Skal ikke gjøre det? Nei, det er ikke det som er det riktige. Hva skal jeg tenke på da? Det gode, så ordner alt seg til slutt. Er du nervøs? Litt. Hvilke fag er det mest lyst til å komme opp i? Samfunnsfag, norsk, engelsk. Gleder du deg, eller gruer du deg? Midt imellom. Det blir rart, da. Fransk. Fredrik kommer til å komme på fransk. Ja, jeg tipper Fredrik kommer opp i sånn... Nesten alle kommer opp på fransk, det er det. Da skal jeg lese opp første parti, og det er de som kommer opp i engelsk muntlig. Det er Emil Bolle Lyngstad og Sanne Iversen Lurås, Silja Furseth, Markus Holm Buvarp, Victor Fester, Sol Esperanza Pelletier, Sofia Adampour og Mohammed Manin. Jeg tenker at jeg kom på engelsk var en lettelse. Det er ganske deilig å tenke på at det var engelsk og ikke matte. Nå er det jo alvor. The final test, liksom. Yes! Morten! Yo, what's up? Markus? Skal du begynne å øve med en gang? Jeg har trening ganske tidlig, så jeg må nok på trening først. Kan ikke skippe treninga på grunn av eksamen. Er dere ferdig med vårsongen?
Ja. Seriøst. Vi har en kamp til, ass. Hvis du skulker trening, så blir det fyken. Det var sånn kjempekontring. Jeg var helt alene. Og så jeg kommer med keeperen, går ut på 16-meteren. Jeg skal bare runde han. Men jeg hadde så lyst til å score et. Faen, ass. Kom her. Men nå har jo du gått her ganske mange år. Du har gått 7 år med bror din på skolen. Ja. Og nå går han ut av 10. Og da er du alene her. Hvordan ser du for deg det? Det er liksom når vi møter hverandre, da. Så pleier vi å snakke med hverandre og sånn. Men da får jeg ikke snakke med broren min liksom når vi i friminuttene eller noe sånt. Fordi da er han ikke her lenger. Så det blir litt annerledes. Og hvis du ser litt lenger frem, hva du tenker om fremtiden da? Ja, jeg vet ikke helt. Helst fotballspiller da, men ingeniør har jeg også lyst til å bli. Det er mye hardere å bli fotballspiller enn ingeniør. Hva slags ambisjoner har du med fotball? På flere år, sånn 5-6 år liksom, så ser jeg for meg liksom en tippeligaklubb liksom. Jeg har en bror som spiller tippeligaen, og det kreves så utrolig mye bra trening. Jeg respekterer på en måte målet ditt. Jeg også hadde det når jeg var 16 år. Jeg klarte det altså ikke, for jeg sitter nå her. Alle vil bli god, og da er det de som på en måte legger mest i potten, som er størst sjanse for å lykkes. Jeg er lei av filminga di. Jeg begynner nesten å bryte sammen på denne filminga di. Det er sånn nevrotisk du også. Du klarer ikke å bli ferdig. Det er faen meg 10 år siden du starta. Sånn galehus. Jeg orker ikke. Nå er vi helt på slutten av filmprosjektet. Nei, og jeg orker ikke mer. Du kan prøve hva du vil, men jeg skal på trening også, så nei, det går ikke. Stopp. En gang for alle. Jeg prøver å bli ferdig og finne en slutt. Ja, men du må bare finne det slutt, da. Du har nok materiale til det, så. Hvorfor har jeg filmet i snart 10 år, og ennå ikke klart å avslutte filmprosjektet? Kanskje er det fordi jeg vet at når filmen er ferdig, så betyr det at en epoke er over. Og det neste som skjer, er at dere flytter ut. Hva er du mest spent på når du tenker fremover, da? Alt, egentlig. Det er litt rart, men det er jo et nytt kapittel, da. Jeg har jo visst hele tida at dagen vil komme. Men samtidig så har jeg håpet det lengste at det ikke skjer. For da den fineste tida forbi, har jeg tenkt. Hvordan slutter en reise? Vi kommer fram. Er det en slutt?
eller en ny begynnelse. Ikke still meg sånne eksistensielle spørsmål, da. Men det er jo akkurat eksistensielle spørsmål jeg skal spørre deg da, Lukas. For det er jo det livet handler om. Og filmen. Kom igjen da, Lukas. En, to, kommer det til meg? Opp! Kom igjen da, Lukas. Vent. Okay, hopp. Lukas. Du er ikke feig. Det er ikke kaldt. Litt kaldt, men jeg skal prøve igjen. Første gangen er litt galdere, Lukas. Hæ? Men første gangen, andre gangen da er det mye dårligere. Ikke sant? Sugar, come on, treat me well. Don't keep me locked up.